Så jeg kommer fra en familie der det fantes noen kunstnere. Moren min er tekstilkunstner da. Og morfaren min, han var scenograf og teatermaler på Oslo Nye blant annet. Og jeg husker veldig godt da jeg var liten, så lærte han meg et verktøy som jeg ble veldig fascinert av. For alle barn tegner jo, jeg tegnet jo jeg også som barn, men det var dette møtet med dette verktøyet som var altså pennesplitten, en sånn en. Som er en sånn, ja, som vi brukte for når vi skulle få sånne, noen husker at de fikk sånne riper på armen på skolen. Det er en liten skarp greie som du dypper i tusj, og så tegner du. Og det er et verktøy som alle avistegnerne brukte i gamle dager. Og jeg var veldig inspirert av det. Jeg ble veldig inspirert av å lære meg det verktøyet, og uten å søle for mye og sånn. Det var mye søl i begynnelsen, men det var en inspirasjon. Og jeg ble inspirert av å se på avistegnerne på den tiden som vi hadde i Norge, som var utrolig egentlig. Altså Pedro Hammarlund, de store avistegnerne som var forløpere for de store avistegnerne vi har i dag. Og de var sånn, det var veldig sånn stas for meg, og fordi morfaren min kjente dem, så møtte jeg dem også. Og jeg bestemte meg veldig tidlig i livet for at jeg skulle bli avistegner. Og ja, delvis ble jeg jo det også. Du jobber jo som det nå. Ja, jeg gjør det, og jeg har egentlig gjort det hele veien. Så jeg begynte å levere til avis, begynte å levere tegneserier for avis allerede som 13-14-åring. Til Dagbladet, og så til Aftenposten, og så til Bladet Det Nye. Og så ble jeg parallelt så ble jeg journalist. Altså jeg ble også skrivende fordi at jeg var skoleavisredaktør på gymnaset, og så førte det til at fikk en jobb på en desk i Morgenbladet, og så gikk jeg videre i en slags journalistkarriere da. Men parallelt med dette så har jeg tegnet hele veien og publisert tegninger hele veien og gjort tyvetalls bøker og mye avis da, både i Norge og etter hvert også Sverige. Så det har vært en sånn parallell verden for meg. Og ettersom jeg har hatt mitt andre liv i TV-bransjen og med talkshow i 25 år, så har dette vært en veldig fin motvekt som jeg har tviholdt på. Fordi jeg har hatt en så ekstremt ekstrovert jobb, så har det der å ha det helt introverte som er å sitte og pusle med disse tingene her, det har vært veldig bra for meg, tror jeg. Det har vært en helt annen måte å bruke huet på, og jeg har fått en sånn. Det har lært meg å være alene, og det har lært meg å kose meg alene. Sånn at jeg trives enormt godt med å sitte og pusle med sånne ting. Men du, nå er det snart, ja, det er mer eller mindre 1 år siden du kasta korta for siste gang i Skavlan-programmet ditt. Du, hvordan har tiden vært etterpå? Den har vært mye travlere enn jeg hadde planlagt. Jeg hadde tenkt å finne en slags av-knapp og ta det litt roligere, men det ble ikke sånn. Jeg har gjort en god del illustrasjon, men jeg har også gjort mye annet, og vi produserer jo et par andre talkshow også i Sverige, som jeg har vært veldig delaktig i, og pluss at jeg ser jo på mulighet for å gjøre noe mer også, kanskje på TV. Vi får se om jeg kommer dit. Men jeg opplever nok at jeg har lært av meg selv at jeg er en person som skal jobbe. Jeg er ikke skapt for å bare ta fri, liksom. Men er det sånn at du i ettertid følte på det tomrommet som gjerne idrettsutøvere som legger opp føler på? Jeg har lett etter det tomrommet. Jeg har tenkt, ja, men nå må jeg jo snart føle på det. Og jeg har hatt en dag her og en dag der, hvor jeg har kjent på det at liksom. Og det er sånne journalistiske reflekser i meg, som kjenner sånn. Jeg kan for eksempel se et intervju på TV og kjenne sånn. Nei! Nei, må ikke gjøre det sånn! Og det er jo. Så det er jo bare fordi at jeg har jobba med det så lenge, så jeg har jo veldig ofte, jeg har jo liksom en eller annen form for instinkt da.
Så det finnes i meg, og det er også grunnen til at jeg kanskje tenker at jeg ikke helt skal pensjonere meg fra TV, eller TV, eller radio, eller podd, eller hva som helst, men gjøre et eller annet mer. Jeg får se, men jeg vet ikke helt hva jeg nå. Se hva jeg finner på.